Det er revlos på Nares. Nå har Nares støyta på denne reven igjen, så vi får vente og se. Vi står i full beredskap her, bare en 50-70 meter fra der han støta nettopp. Her kommer haren. Ares har skiftet til hare. Haren passerte oss på 50 meter. Akkurat feilplassert vi da. Men han er nå etter den ennå. Han lå en 2-3 minutter bak, minst. Begynner å bli tørt og vanskelig og varmt.